lille julaften. Jeg har pyntet meg litt her, så ja, for å ha litt julestemning, så er det julelys i bakgrunnen. Så ja, da kan vi bare starte. Jeg har da fått noen ting fra Wish, så de tenkte jeg å vise. Jeg er faktisk fornøyd med absolutt alt. Ja, bare en ting da som jeg trodde var litt større, men det var litt mindre enn jeg trodde, men jeg tror det skal gå bra. Så da begynner jeg bare med denne halsen. Den koster 9 eller 17 kroner. Den er kjempemyk, og ja, ganske godt og myk stoff. Jeg trodde jo, den også trodde jeg var litt større, men jeg er egentlig ganske fornøyd. Det er 9 kroner, så ja, men det er ganske bra kvalitet, og den er myk, og ja, fine farger, så jeg kommer nok garantert til å kjøpe flere sånne. Så har jeg kjøpt noe. Jeg har utrolig mange sminkebager, men denne var bare en som, hvis jeg skal ut og reise, så kan jeg ha litt sminke oppi. Ja, sånn. Ja, så kan vi åpne opp og se. Denne også trodde jeg var litt større. Den var litt mindre enn jeg trodde, men ja, synes jeg er ganske grei. Så er det plass til noen sminkekoster. Og så er det plass til speil oppi også. Så det er litt plass til det sånn litt sminke. Man pleier ikke å ha så veldig mye sminke når man reiser, så den er i hvert fall perfekt. Og ja, håndtak koster 9 kroner. 9 eller 17. Jeg husker aldri hva det koster. Vi må skrive ned. Men den er jeg ganske fornøyd med. Så ja, god kvalitet den også. Så har jeg jo en børste, siden jeg greide å knekke enden på børsten min. Så da bestilte jeg en børst, og den ser sånn ut. Den kom faktisk før tiden. Det gjorde sminkeveggen også, så det er jo greit. Den her som kom egentlig 23. januar. Den kom for noen dager siden, så bra leveringstid, og jeg har prøvd den, og den funker like bra som de andre. Så jeg har kjøpt et pannebånd. Jeg synes det var kjempefint. Det kostet 9 kroner. Jeg har prøvd det, og det passer og kjempefint. Ser sånn ut. Helt svart og enkelt. Det er ikke sånn det passer hvis du skal opp i iskaldt og sånt. For det er jo litt, jeg tror det var flis inni da, men det var ikke det. Men jeg bruker mest sånn pyntegreier for å pynte meg litt sånt. Så ja, jeg synes det var ganske greit. God kvalitet også. Ikke noe løse tråder, ingenting. Så det var anbefaling. Så har jeg kjøpt meg et skjerf. Et pynteskjerf. Ser sånn ut. Ja. Så det er jeg fornøyd med. Jeg kjøpte også en sånn ting å ta på capsen som du skal lyse. Men den som var med den fikk jeg ikke. Så det var litt drit, men jeg kan ikke forvente noe annet når den koster bare 9 kroner. Så det var et lite bomkjøp, men jeg gatt ikke også returnere den siden det var bare 9 kroner. Hvis det kostet noe mer, så er det 8 da. Men siden det bare kostet 9 kroner, så tenkte jeg at det blåste i det. Så jeg var fornøyd med alt dette som jeg kjøpte. Jeg har bestilt 3 ting til som jeg venter på. Det er 2 klistremerker, men de har ikke kommet ennå. Og så har jeg også bestilt sånn, hva heter det? Sånn hvis det er mørkt og sånne ting. Nei, det gjør jeg feil. Hvis det er veldig lyst, og du vil ha det mørkt, så er det sånn, du har rundt på øynene sånn at det skal bli mørkt. Det har jeg bestilt. Og så bestilt sånn Pikachu-sokker. Så de var
de var ganske gode og myke, så de kjøpte jeg. Det var bare 9 kroner for det. Så da tenkte jeg, why not? Så det, ja, det vet jeg bare da. Men det er i hvert fall det jeg har fått nå. Jeg er ganske fornøyd med Wish, egentlig. Det eneste det bomkjøpet der, og så siden den ikke funket. Eller fikk han på, men han, ja, jeg kan ikke si at han funket helt skikkelig i hvert fall, men ja, men sånn er det jo. Og det er jo ikke, så kan du regne med at det får litt bomkjøp da. Men sånn er det jo. Så vil jeg ønske dere en fortsatt fin og herlig jul. Akkurat nå har det ikke gått om skikkelig julvær, blåser, regner. Det var ikke det jeg hadde håpet på, men ja. Nå må vi se om vi får snø neste år da. Så da snakkes vi. Hei!